Jeg teller ned til julaften, og forventningene kiler i kroppen. Hvordan blir jula i år? Blir desember så kald at jeg kan fange snøfnugg som faller fra himmelen med tunga? Eller får akebrett, ski og skøyter hvile videre der de står i boden? Julelysene er hengt opp på treet utenfor, og skinner for alle som ser det. Det er godt å se glimt av lys i den mørkeste tida. Langs gatene er det hengt opp girlandere og stjerner, hjerter, og i vinduene på skolen og barnehagen henger pepperkakehjerter over forventningsfulle barneansikter som ser ut. Håper på gode ting for juletida. Vi baker pepperkakehus og pynter det med melisglasur og godterier i forskjellige farger og fasonger. Finner fram små nissefigurer som vi setter rundt. Det begynner å lukte jul hjemme. Krydder fra bakst og lukt fra mat som stekes og kokes. Med lukta kommer gamle juleminner fram. Ute setter vi opp julenek til småfuglene og legger granbar i trappa foran inngangsdøra. Katten til naboen sitter og ser på meg og juleneket mens den slikker seg rundt munnen. Fra radioen spres det julesanger. Noen er nye. Mange av sangene kan vi synge med på. Musikken bringer fram i oss opplevelser fra tidligere år. Og de nye sangene får nye opplevelser fra i år klistret til seg.